Hei gud, da er vi halvveis til jul. Det er 12. desember i dag. God morgen. Nå så er klokka rett over 7. Jeg pleier egentlig ikke å være våken så tidlig. Men nå skal jeg dra til Jernbanetorget og møte Sofie, som driver Engelskjøn Design, som er en dritkul nettbutikk, som jeg nå skal inngå et lite samarbeid med. Mer om det senere i denne vloggen her, men jeg skal i hvert fall dra dit nå, møte henne og få litt produkt oss. Og skal også ha en liten giveaway. Liten julegave til en av dere, så stay tuned for det her. Så i dag skal jeg for første gang prøve å ta trikken på morgenen. Håper ikke det er noen forsinkelser, for guds skyld. Men det er i hvert fall sykt ikke at man kan gå innvendig hele veien bort til trikken. Altså gud, det er jo helt fantastisk. Men om nå så går jeg inn her, liksom. Herregud, det er selve livet. Og det er varmt her også, og så deilig. Ja. Hva ser du i bakgrunnen min? Det er ikke gøy. Tar du det vekk, eller? Skal vi se, ja. Der ja, nydelig. Nå så vi kom på skolen, og som jeg nevnte litt sånn på morgenkvisten, så skulle jeg møte Sofie fra Engelskjøn Design og få noen klær. Jeg tenkte å vise dere de klærne som jeg har fått, om dere kan også vinne faktisk tilsvarende liksom klesplagg da. Så det har jeg i en annen boks, og jeg skal komme tilbake til regler og sånn i kveld. Nå er det bare sånn unboxing haul. Det jeg har fått er så mye som bare åpne denne boksen. Det er så classy det ser ut i denne boksen her, ja. Gjør det, Stella? Ja. Det er ganske classy ut. Ser ikke dumt ut det. Begynner med det kortet her da. God jul, håper du liker klærne. Mange klemmer fra Engelskjøn Design. Sier man Engelskjøn eller Engelskjøn? Hva tror du? Så det var kjempehyggelig, kjempefint kort. Yeah! Wow! Og så til selve plagga. Nå gleder jeg meg. For det jeg har fått er en sånn kolleksjon. Nei, det er jo ikke det, vet du. Det jeg har fått er en... hva skal man si? En serie, det må jeg si. Så det jeg har plukket med meg hjem er rett og slett to sånne klesplagg med samme print på. Uff, da skal den være irriterende. Hei! Hvordan ser dagen din ut? Den ser ut som et helvete. Kan du gi det? Så det her er printen, jeg digger den her. Jeg tror den her heter Monstaria eller Monsteria eller noe sånt nå. Og jeg bare elsker den printen her, og hvordan den bare er sånn basic med den. Nå skal jeg prøve å ta den på. Over min hvite, langarm og genser, rett og slett. For det var det jeg tenkte når jeg tok på meg i dag. Tenkte jeg skal ha på meg det her når jeg kom på skolen. Lik denne videoen hvis du synes han var kjekk nå. Like and subscribe, bitches. Se så kul den jeg hater når YouTube er sånn her, oh my god, den var så fin. Men se så chill og digg den her er, bare sånn, ta over liksom. Og så har jeg også fått den nydelige totebaggen her, som man også da, ikke sant? Det blir en fet stil, kjem inn. Også da med grønne bukser, altså se på det her, gud. Det var brilleglasset mitt. Nei, gud. Nei, gud. Nå faller brilleglasset. Nei, gud, din mamma. Er det bare å falle inn igjen, da? Herregud. Hvertfall, se her. Da blir det sånn overleit kul stil, ikke sant? Som ender, for det blir på en måte grønt, hvitt, svart. It's all matching. Og så egg på sokkene. Ja, og så har jeg forstått på meg eggsokkene mine. Så ja, det her var liksom et veldig sånn kult set, kul outfit. Elsker det liksom. Og så kommer jeg tilbake til reglene sånn for å vinne. Samme type klær som jeg har på meg nå, altså t-skjorte og tote bag, litt senere i denne videoen her. See you later! Så nå skal jeg ha try on. Nei, hva faen heter det? You try on, altså er det sånn. Yes, queen! Så filmer du liksom sånn inn i ansiktet mitt, sånn. Mass! Oh, damn! Hi ladies! Så nå jobber jeg med denne godeste portfolioen vår. Her skal vi på en måte legge alle mediefagting. Så her har jeg lagt inn litt sånn forskjellige ting, som for eksempel på eget arbeid. Så har jeg lagt inn litt sånn ting jeg har gjort i tillegg til skoleprosjektene, så har jeg lagt inn litt YouTube-videoer og sånn. Så ja, på film så er det på en måte skoleprosjektene som vi har hatt og sånn da. Som jeg har blitt fornøyd med. Det er det jeg har lagt inn her. Hei Hanne! Så i dag så har vi egentlig bare sånn
vi gjør litt sånn hva vi vil dag, egentlig. Vi kan produsere litt sånn... Gjøre hva vi vil, du sitter bare der med den backen din og jeg ut i... Stellars. Så vi jobber liksom med forskjellige mediegreier og sånn i dag. Så det er livet. Veldig deilig. Skal vi gå ned der? Nei, skal vi ikke. Så det er det som skjer nå. Bak der er Marlon Langeland. Men... Så nå skal vi i kantina. Og få i oss et eller annet. Vet ikke helt hva, men et eller annet. Bukken ikke deg og snur han som gritt. Danser for deg og hopp og smett og skritt. Ønsker deg i hjertet alle gode ting. Si meg så, hva vil du mere? Gratulere! Vann er nødvendig for at kjemiske relasjoner skal skje. Er for eksempel oppløsning av vannløsning vitaminer. Og Heine, hva er et sunt kosthold? Det er ikke noe jeg har. Det er når man får i seg de vitaminene og proteiner og karbohydratene som, som er nødvendige for at man skal leve et godt og sunt og rikt liv. La meg bare se notatene mine. Nei, det var riktig. Takk for deg. Så nå så vi sitter ganske lenge og jobber med naturfagsoppgaven, eller altså den øvelse naturfagsprøven i morgen. Så jeg har skrevet ned masse greier på sånn øveark og mye opplegg, så... Fantastisk. Og nå slutter vi om sånn 10 minutter. Så nå så er jeg ferdig på skolen, står min faste sted ved Yo Sushi. Jeg er på vei til å hente meg noe sushi, så skal jeg innom Coop og kjøpe meg litt lunsjkaker. Og på en måte... Lunsjkaker, ja. Kjøpe meg litt sånn digg og litt sånn annet snask, bare sånn for å ha noe siden jeg skal øve til naturfagsprøve hele dagen. Deilig. Så når jeg nå har fått sushien min, så skal jeg da til Coop, og så skal jeg hjem, så skal jeg øve på naturfagsprøve. Og så tror jeg egentlig at jeg må fokusere på å øve på naturfagsprøve, og så kan vi snakke senere i kveld. Fordi noe annet kokke. For jeg må bare snakke om... om de klærne jeg har fått og sånne ting, det kan jeg gjøre i kveld, så da snakkes vi da. Så da er klokka 6:30, og her sitter jeg med melkesjokolade, julebrus, spist opp sushi for lenge siden, lunsjkake som jeg har spist opp. Dette har liksom vært setupet mitt i hele dag, dette er det jeg har gjort i dag. Deprimerende, jævlig deprimerende, men det får bare være. Nå skal jeg bare gå gjennom øveprøven en gang, svare på alle spørsmålene der, lese sammendrag og gå litt sånn gjennom. Da reier jeg sikkert det heftet. Det er jo en motivasjon herfra til helvete. Og bare gå gjennom litt sånn i det heftet her. Så tenker jeg at jeg bruker en time nå til klokka er sånn 7:30. Og så tiden er ferdig. Fordi nå føler jeg at jeg egentlig mestrer det ganske greit. Hvertfall det meste av det. Så egentlig ganske fornøyd jeg, altså. Jeg føler egentlig at jeg har kontroll, men jeg har hvertfall sånn greit kontroll, og det er jo veldig greit. Nå skal jeg laste ned øveprøven på nytt, og svare på alle spørsmålene, sånn som jeg har gjort allerede, men bare gjør det på nytt. Som en ny. Let's go, you guys! Tenkte jeg kunne fortelle dere litt mer om disse klærne som jeg fikk tilsendt i dag, for det fikk jeg jo ikke fortalt så mye om på skolen, for det var litt sånn unnaturlig og bare sånn, hei hei dere, jeg har fått disse klærne i dag, men i starten av skoleåret, sånn august-september, så kom jeg i kontakt med Engelskjøn Design, og da også Sofie. Det var et veldig kort møte på Mesh, bare sånn for å snakke om vi ville inngå et samarbeid sammen. Noe hvertfall jeg var veldig positiv til, for jeg syntes det var skikkelig mye kule klær i nettbutikken hennes. Og jeg følte også at de fortjente mer oppmerksomhet. Så vi bestemte oss for å vente litt, og så sendte hun meg mail her om dagen, og sa som du har sett julegaveønskevideoen min, som hvis du forresten ikke har sett den, så er den linka der. Har du og følgeren din lyst på en liten julegave fra oss? Tenker at du kan få et par produkter, og at du kan få muligheten til å gi bort noen også. Hva tenker du? Og når jeg fikk den så var jeg sånn, så sykt kult, for da kan både jeg få klær, som jeg egentlig synes er dritkult, sånn jeg digger jo klær, og på en måte, og da kunne plukke meg ut noen favoritter fra nettbutikken hennes, og i tillegg kunne gi bort noe julegave til en av de som følger på YouTube-kanalen min, altså, hvor win-win-situasjon er ikke det, tenker jeg. Og det er også disse to tingene, altså ikke de her, for de er mine, men jeg har også en pakke til, som inneholder de samme produktene, altså denne t-skjorta og den tote-baggen, som forresten har samme print på seg. Jeg synes jeg hadde kul outfit i dag, er det lov å si. Fordi det er på en måte bare chilled, men det ser litt sånn stylish ut også, føler jeg. Jeg hadde da på meg den her, en helt hvit plain genser under, fordi det er jo
Hvor var jeg nå? Sånn her ser liksom printen ut. Og det ser ut at det er hvit, grønn og svart, ikke sant? Og da tok jeg på meg grønne bukser. Altså sånn er jeg på en måte hvit, grønn og svart i outfit også. Så jeg bare finner ut at this totally matches. Og forresten, giveawayen kommer til å skje på Instagram. Jeg har allerede lagt ut giveaway der. Det kommer til å vare i hvert fall til 18. desember. Så det er på en måte sånn 5 dager eller noe når denne her kommer ut. Så du kan delta på min Instagram-bruker @heinebernsen for å vinne tilsvarende klesplagg og en hotbag, handlenett, bærenett som jeg plukkes med meg hjem. Det er allerede sånn 43 stykker som har meldt seg på, eller det er sånn 43 kommentarer, så det er sånn sikkert sånn 40 stykker som har meldt seg på. Så hvis du har lyst til å være med, så er det bare å gase inn deg. Det eneste du må er at du må følge meg og Engelskjønn Design på Instagram, abonnere på meg på YouTube og tagge mine 3 venner i kommentarfeltet, så det er liksom ikke noe vanskelig. Og reglene vil også stå nedi i infoboksen. Alt du trenger å vite hvis du er der nede, og hvis det er noe du lurer på, kommenter, så svarer jeg. Alle klærne deres er trykket i Nederland under helt etiske forhold. De er laget, så det må si, produsert i 100% bomull, som også vil si at det ikke er miljøskadelig for samfunnet. Og så dere som lurer på det, svartfargen holder lenge og falmer liksom ikke av i vask. Så det er liksom kvalitetsprodukter, det greiene her da. Og det er derfor jeg håper at dere sjekker ut nettsiden deres, og at dere ser liksom om det er noe dere har lyst til å klikke med dere hjem, fordi det er ikke så dyrt heller. Det er for mange ting sånn som denne, for det koster 250 kroner, og tallpengen koster 150 kroner, tror jeg. Så hvis du finner noe fint der, så anbefaler jeg deg virkelig å bare klikke det med deg hjem. Du fortjener det i dag, gjør ikke det? Uansett så kan du i hvert fall melde deg på konkurransen jeg har på Instagram. Så ja. Så til slutt vil jeg egentlig bare si tusen takk til Sofie og Engelskjønn Design for å ha villet gjort et samarbeid med meg. Jeg har egentlig bare sånn lyst til å se liksom hvor stor, hva skal jeg si, påvirkningskraften min er, uansett hvor sykt hemma det høres ut. Om det kommer til å være noen som kjøper noe på den nettsiden, jeg er bare spent på å se det. Så forresten, hvis det er noen som kjøper noe, så gjerne send meg en DM på Instagram og si at du har kjøpt det, for da blir jeg skikkelig glad, det er dritkult. Nå så tenkte jeg at jeg skulle bare sette meg ned og chille litt her. Ja, og så jeg liker at det er sånn stikker opp, men det er bare lys bak der. Og så skal jeg da se litt mer på naturfag litt senere i kveld, så heng med. Rett og slett en såpe. Transportsmiddel i kroppen, hvor det er kaltet igjen. Ja, det er sånn, ja. Det er basically det. Ja. Og vi kan gå flere dager uten mat og drikke, men vi kan bare gå noen få dager uten vann. Wow. Nice, nå har jeg gått gjennom hele kapitlet med deg. Ja, love you the most. Så deilig, nå føler jeg at vi er klare. Nei. Hei ladies, jeg glemte å avslutte vloggen, men tenker bare gjør det nå. Takk for at du så på videoen, jeg håper dere likte innslaget med Engelskjønn Design. Jeg håper også at mange av dere går innom nettsiden deres og ser på kule klærne. Og at du deltet på min giveaway på Instagram, for det har jeg faktisk sånn 4-5 dager på. Om dere ser den denne dagen til sånn vi blir lastet opp. Så det. Lik, abonner, kommenter, snakkes i morgen.